Hej, gick hem så länge. Har du också motorcykel? Har du det också eller? Ja. Det är bra. Jag gick hem så länge efter att jag kom hem, vet du. Ja. Jag kommer inte ihåg för oss. Ja, men... Så... Jag får jobba nu ut i året här och så... Ut november nästa år så är jag pensionist. Hur gammal är du? Jag blir 61 till hösten. En 60? Men hur kan du bli pensionist? Hur kan du bli... En omgång igen. Jag vet att du var yngre än mig, men hur blir du pensionist? 62 år. Okej, okay, ja. Erken emeklilik. 62 yaş olabiliyor mu? Ja, jag har inte AFP men för jag har drivit rejst så mycket. Ja. Men jag kan gå. Ja, men får du relativt lite då eller? Jag får väl en så mindre tror jag i alla fall. Ja, alltså du pensionen din är ju så stor. Ja. Regna ut att du blir 81 och halvt år. Regna. Ja, om du tar ut från 67 så blir den lite högre. Ja, tar du från 62 blir den lite lavere. Okay. De har delt på antall år, kan de regne ut. Ja. Jeg får cirka 17 000 i måneden. Ja. Og så har jeg en utleieleilighet på Høla. Ja. Som jeg skal flytte inn i. Og så skal jeg selge den på Hannestad. Så kanskje jeg har 2,5 millioner i lomma. Ja, mamma, det blir en fiesta. Adam, jag har 300 000 eller jag har 500. Jag måste köpa 16 000 kron falan para alacak. Evi var. Oraya girecek. Bir de plajda bir evi var. Onu da satacak. 2,5 milyon kronu cebine koyacağım dedi. Gezecek bir yer. Devam bura. Hansı kalır ayıza hele verdin. Değil bu. Nedir o? Dimitri, 62 pansiyon. You must waiting 65. Jeg får ikke gå med pensjon, for jeg er person. Jeg er pensjonist, det du sier. 61. Jeg er ikke ansatt, jeg er person i firma. Hva er du jo? But he have also a house in Hannestad, selling 3 million kroner, and then Harley Davidson. Mamma mia. So får de den pengarna. Nej, de får det som är fram till du dör. Det som du har fått, det pengarna som du har fått och satt i banken. Da vil jeg sette dem i banken, ja. Ja, selvfølgelig, men hvis jeg bruker dem, så får jeg... Men etter du dør, skal du få den noen andre den pengene dine? Ja. Ok, det er bra. Du må arbeide, vet du. Arbeide. Men hvis du ikke tar ut, så går jo dem inn i store kassa igjen. Da kan du være med deg. Ja, hvis du døver, men så er du håper til å leve lenger. Ja, men ta ut... Jeg blir 62 år til april, ja. Ja, ta ut pengene med en gang. Ta ut med en søk 3 måneder før om pensjon, og så... Tar ut de pengene. Jeg trodde jeg måtte vente litt. Jeg kommer til Bjørkelangen. Ja, jeg trodde det hjalp. Han var selvstendig snekker, og han har tatt ut pensjonen. Jeg trodde det hjalp for ansatte, så det var AFP. AFP gjelder bare for ansatte. Ja, ja. I firmaer som har tariffavtale og LO-medlemskap. Ja. Men jeg får ikke, jeg er jo det. Men du har vel jobbet her etter litt, vel? Ja, jeg har gjort det, forstår jeg. Ja, det er bra. Men jeg har hatt årslønner på når jeg er oppe i 487 år. Du har hatt såpass i lønn, ja. Jeg jobber mye overtid og sånn. Ja, du først jobber, så blir det mye penger. Ja. Hva har du jobbet med? Jeg er plassarbeider, sveiser. Det var den ok. Ja. Jeg prøvde meg på det, vet du. Ja. Men jeg trodde de søkte til sveiser. Adam kaynakçıymış. Ja, kaynakçı işleri yapmış yıllarca. Şimdi emekli oluyor. Evet, burası da bizim pazar. Pazarda öyle bir sabah muhabbeti. Şimdi hadi bura Kustay. Nordu bilir pansiyonist da ses ve olsun. Emekliliğini aldığında görüşürüz. Şimdi buraya benim çiftçi şey getirecek. Patates, matates onları getirecek. Bugün patates satacağız. Okay. Ciao ciao arkadaşlar, bye bye.